aller viktigste å egentlig lære hunden hvordan forholde seg til 3 ting, eller hvordan lære 3 spesifikke koder. Og det at vi lærer hunden hvordan stoppe og roe seg ned når vi ønsker det, hvordan få den til å følge med på oss, slik at vi kan vise den hvordan oppføre seg og hva gjøre, og hvordan overføre trygghet og belønne for det den gjør. Kan du gi noen eksempler på hvordan man gjør disse 3 tingene? Vi har jo egentlig bare vårt eget kroppsspråk. Vi har stemmen vår, vi har berøring, og vi har eventuelle godbiter og sånn som vi kan bruke til hjelp. Så hvis man skal gi noen eksempler da, så ville jeg sagt at hvis en hund urolig, så må jeg bruke mimikken min, kroppsspråket mitt, berøring eventuelt, til å kunne si stopp, ro ned. Når jeg har stoppet og roet ned en hund, så nøkkelen i etterkant med en gang vi har stoppet han, og kunne slappe av i kroppsspråket og vise at alt ok. Og hvordan da få hunden til å ha lyst til å følge med på oss, sånn at jeg kan si se her, og motivere, bruke stemmen til å rose, overføre trygghet gjennom kroppsspråket, eventuelt bruke andre belønningsformer som godbit også, og da vise egentlig hunden hvordan oppføre seg i møte med omgivelsene.